Jeg er Marianne, rektor på Nestrand, og nå er det snart sommerferie. Nå er det bare litt sånn rydding igjen på biblioteket, noen avslutninger og litt aktivitetsdager, så tar vi fri. Jeg synes at den aller beste måten å reise på, det er i bøkene. Og her er turen jeg skal på i sommer. Her er både Japan og Sør-Afrika og England og India. Helt uten å flytte meg noen plass. Uten hvis jeg skal til Aksdal og låne noen flere bøker da. Så, riktig god sommer til alle, og god sommer alles.